Fra taekwondo-kamp skal vi over til pomse, som mønsterdelen av taekwondo. Pomse en gjennomgang av flere selvforsvarsteknikker med ulik vanskelighetsgrad, der utøveren alene på matta mot en tenkt motstander. Og hva som gjør pomse så fascinerende, det skal landslagsutøver Nina Batzal forklare oss. Jeg synes det veldig tøft, selvfølgelig. Det veldig allsidig trening. Du får trent styrke, eksplosivitet, smidighet. Det en full pakke, da. Så du får på en måte brukt hele kroppen. Og så, ja, det på en måte en livsstil, da, har det blitt, å trene det. Man blir på en måte revet med det. Det ser ut som det litt mer rolig og stillestående idrett enn vanlig kamp. Hvordan man bedømmer en god pomse? Det er jo forskjellig, selvfølgelig, reglement for hvordan man bedømmer pomse. Det jo hvordan man utfører teknikkene, høyde på spark og hvordan teknikken utføres, og kroppsbeherskelse. Ble nummer 1 i nordisk mesterskap i fjor. Hun skal altså ut som titelforsvarer. Ser vi Nina Batzal i første runde. Pomse handler veldig mye om å vise de tydelige, klare teknikkene. Og det handler også veldig mye om hvordan du genererer kraften ut i hver eneste teknikk, sies det å være kunsten. Det handler om alt fra riktig pust, riktig balanse og ikke minst rene, klare teknikker. Ser vi Nina går absolutt bra her sånn, har riktig og fin rytme. Får velfortjent applaus etter første runde. Litt formaninger og litt oppbacking fra landslagstreneren, så hun også klar igjen. Veldig ofte at det små marginer som skiller utøverne i disse klassene. Det holder med en liten balanseglipp eller et lite feilsteg, så trekkes man i poeng. Så heter det seg altså at man skal avslutte nøyaktig på det samme punktet hvor man begynte på matta. Ser for så vidt rent og fint ut fra Nina så langt også. Helt klart at hun vil være med helt i toppen. Så Nina i ferd med å avslutte sin opptreden på matta. Vi kan også ta med at hun i årets nordisk mesterskap tok en bronsemedalje, falt altså to plasser fra fjorårets gull. Førsteplass i fjor, tredjeplass i år. Er du fornøyd med gjennomføringen? Ja, faktisk. Til tross for liten nedgang. Men jeg har slitt med en liten skade rundt juletider. Så jeg har tatt meg opp ganske mye siden på en måned. Så jeg er ganske fornøyd med at det har gått oppover. Sånn rent teknisk, hvordan synes du om egen gjennomføring? Første runde gikk veldig bra, men så ble jeg litt skjelven, merket jeg. Sikkert nervøsiteten, men første og siste runde synes jeg hadde en god følelse. Vi skal se utøveren som tok sølv i årets nordisk mesterskap. Kristin Wo fra Varang i Drammen. Til tross for ung alder så kan hun regnes som rutinert i denne klassen. Og åpner også bra, ser vi hun veksler fint mellom de hurtige og de litt roligere bevegelsene. Bra kraft ut i hver eneste bevegelse, krever konsentrasjon dette. Selv om man alene på matta, så har man også sine utfordringer. Går mot en usynlig og tenkt motstander.
meget avhengig av god balanse og ikke minst flere teknikker, blant dem også pusteteknikker, for å få fram styrken I de riktige bevegelsene. Gjør absolutt en bra opptreden her også Kristin Moe. Og bidrar med sin sølvmedalje sterkt til at Norge gikk ut som tredje beste nasjon I pomseklassen I årets nordiske mesterskap. Finland stakk av med seieren I kvinneklassen. Så kan vi ta oppsummeringen av årets nordiske mesterskap I taekwondo, der Norge ble beste nasjon I kamp og beste nasjon totalt med 12 gullmedaljer. Og 240 poeng. Sverige på plassen bak hentet 231 poeng. Deretter følger Danmark, Finland og til slutt Island som ble stående uten gullmedaljer I årets mesterskap. Og det var også alt vi hadde på plakaten I dag. Vi ses igjen neste uke her på Viasat Sport. Norwegian Combat tilbake med blant annet landskamper I boksing der vi skal se Glody Eneste. Vi skal også vise dere bilder fra internasjonalt stevne I judo. Programmet presenteres av de norske kampidrettsforbundene og Extreme Sport.